Hva, jeg tror veldig mange vet hva som er lutherdom og hva som er pinsevennteologi, og en del vet en del om den katolske kirke, men hva er liksom ortodokstro? Det må du ja, fortelle oss litt om. Ja, for det er, det er mye myter og sånn, selvfølgelig. Det er jo noe av det jeg har vært opptatt i boka mi, å prøve å tydeliggjøre faktisk det som forener eh, katolsk, mm. ortodoks og luthersk tro. fordi man har jo de grunnleggende dogmene felles. ellers så kunne jo ikke, fordi Man har et minste felles multiplum som gjør at man er medlem, kan være medlem i Kirkenes verdensråd. Mm. Og det er jo synet på treenigheten, dogmen om treenigheten og om Kristus som sann gud og sann menneske. Og disse, altså Treenighetslæren og læren om Kristus er jo felles. Og man har jo den samme Bibelen, med noen unntak. altså Noen gamle gammelsesimentale, apokryfe skrifter som altså katolikker ortodokst har felles, som ikke er med i den. Eh, protestantiske bibeloversettelsen for den er jo direkte fra hebraisk, mm. mens katolikker og ortodokse har jo da fra septuaginta, altså denne greske varianten. Ja. Så der er det noen bøker, men det er jo ikke noen sånne avgjørende skiller. Um, og Nytestamentet er jo helt likt, og det er jo skrevet på koiné-gresk og det er jo det som fortsatt brukes i den greske kirken. Man bruker jo originalteksten i mm. det, er jo, det leses jo fra originalteksten hver søndag i ikke sant? Mm. Og man har jo den samme hvis du tenker på Den utvidet, altså for så vidt man er den apostoliske, den korte trosbetjeningen som brukes vanligvis i norsk høymesse, luthersk høymesse, er jo også gyldig i den ortodokse verden. Den er jo veldig gammel, trosbekjennelsen, men mm. man bruker jo ofte, man bruker jo i fasta den ortodokse kristendommen fast og den nikenske. Protestantene har jo egentlig bare overtatt den fra den katolske kirke, men der har man da også med et lite tillegg om Den hellige ånd, uh, som er det egentlig eneste skillet, ellers så er det jo identisk trosbekjennelse. Altså nikenske trosbekjennelse. Mm. Det som skiller seg, er jo mye sånn trospraksis. det er, ja, ikke det? det er ikke Mye røkelse og vekt på liturgi. Og... Ja, men det er jo ikke noe i seg selv som er prinsipielt som man ikke kunne hatt. Altså Hvis vi tenker på Peter Haldorf, som har feiret ortodoksinspirerte liturgier, med røkelse som det holder. Så... Som, som Med pinsevennbakgrunn. Ja, så, ikke... så hvis jeg skal si sånn, det grunnleggende læreren er jo identisk. Men det er mye av det kulturelle, selvfølgelig. gudstjenesten, ja. Eh, bruken av ikoner, ikonenes sentrale plass. Selvfølgelig har man jo klostervesen. Eh, det er jo noen protestanter som har det òg, for så vidt. Eh, og så er det Maria og helgenenes plass, at de er mye mer synlige i, i, i troslivet. Mm. Altså at Maria nevnes og helgenene nevnes. Og man tror på at helgenene kan, og Maria er jo den alle helgen, da, kan be for mennesker. Skjærsilden, mm. er det et begrep som ortodokse bruker? Det er det ikke, det er jo egentlig i den katolske kirke. Men man har noen kirkefedre tidlige kirkefedre på 300-tallet som og senere kanskje også som skriver om en slags renselse som sjelen må igjennom. Men det er ikke en sånn det er et dogme rundt det. man har ikke gjort det til et dogme men, Og det er ikke en helt entydig lære om hva som skjer etter døden i ortodoks teologi. den er litt sånn, det, litt, litt ulike versjoner. Hva skjer med sjelen liksom, før dommedag? da Akkurat. Det er, ikke, det, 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 fordi det er et vanskelig tema å vite så å være så skråsikker på. Det det, er er jo det, absolutt. Uh, så der er den kirke, kan jeg si Til forskjell fra den katolske kirke så er man ikke sånn at alt er liksom systematisert. Og Det er nok en mer sånn vestlig tendens som man har arvet fra liksom, romerretten. At alt er veldig sånn lovfestet og dogme, dogmefastsatt. Den ortodokse kirke har færre dogmer da, enn Den katolske kirke. Altså, man har for eksempel ikke et dogme om Marias uplettede uh, unnfangelse eller hennes opptagelse i himmelen. og sånn. Man har ikke gjort det til et dogme. Man har en tro om det, men man har ikke gjort det til et dogme. <tøk> og man har jo ikke dette med pavens Og man har jo heller ikke én pave på toppen som har reell makt over de andre. Altså Man har mange småpaver. Man si. altså, så, organisatorisk så kan den ortodokske kirke sammenlignes litt mer med de protestantiske kirkene, og nå tenker jeg på de nordiske folkekirkene, mm -hmm. som jo er evangelisk-lutherske, og som har samme lære og veldig mye felles tradisjoner og ganske lik liturgi og salmeskatt og sånn, med noen nasjonale forskjeller. Men de er innbyrdes uavhengig av hverandre. Ingen men felles ledelse. Ingen Nei. felles ledelse, Men de har samme, men de er i enhet ikke sant, ja. gjennom noen erklæringer mm. og sånn. Og sånn er det jo med det ortodokse. De har selvstendige overhoder, de er selvstyrte. individuelt, altså Uavhengig av hverandre. Og så har de bare et altså patriarkat som har en æresrang, men han kan ikke begynne å bestemme over den kirken i Roman eller Serbia for så Han har bare en han er litt sånn preses? Han er litt sånn preses, men han, har ikke, han er ikke som paven i Roma på den måten. Nei. Han har ikke myndighet over de andre uh, selvstendigortodokse kirkene. Hm. Så det er en forskjell. Så, så det er, jeg liker å sammenligne det med de nordiske folkekirkene. interessant